Vi skal høre om operan Tristan und Isolde, som ble uroppført i 1865. Komponisten Richard Wagner levde fra 1813 til 1870. Operan har tre akter, og Wagner kalte det et musikkdrama. Ja, og så dro da Tristan til Irland, og på vegne av kong Marke fridde han til Isolde. Og hun føler seg forrådt og røper at hun elsker Tristan. Før vi går videre nå, så skal vi høre litt live opera. Nicht eigen sein, die sind